Etter at jeg har vært melkeprodusent nå i litt over 7 år, så har jeg merket at grovfôret er nøkkelen til både god melkeproduksjon og at det er godt for kua og bonden. Grovfôret er jo det som er grunnrasjonen til kua for å produsere melk. Og det er jo om å gjøre å få den så god som overhodet mulig. Men Tor Ivar har veldig stort fokus på grovfôr. Og en av de som oss ser har stort grovfôropptak, og både helse og fruktbarhet i budskapen er sånn alt i alt god da. Hvis det er for lite eller for dårlig grovfôr, så blir det feil forhold mellom grovfôr og kraftfôr, og vomgjæringa blir dårligere, og miljøet i vommen blir dårligere. Og det påvirker blant annet immuniteten, og det påvirker klauvstell og jurehelse og så videre. Jeg har investert litt for å få skikkelig godt grovfôr. Jeg har for eksempel kjøpt rundballpress, så jeg får produsert grovfôret når jeg vil, og til den kvaliteten som jeg vil. Og så har jeg investert i ensileringsmiddel for å montere på pressa, for å få best mulig ensilering av grovfôret. For å få mer smakelighet på grovfôret og spise kyren mer grovfôr. Og så bruker jeg Tine rådgivning veldig godt på grovfôr og fôrplanlegging. Sånn at jeg får justert kraftfôr i forhold til hold og grovfôrkvalitet. Jeg har merket meg at Tor Ivar har stor bevissthet om å produsere godt grovfôr, altså høste til rett tid og dyrke på rette måten. Videre så skal han få det til dem, så han fôrer godt og jevnt. Og dette her gjør det da at han har en høyt utdannende buskap, og han får lett kalv i kyrne sine, og de har god helse. Det er noe som heter det at veien til mannens hjerte går gjennom magen. Og hvis du omformer det til ku, da, så heter det at veien til kuas helse, den går gjennom vommen.